Rundt 71% av jordas overflate dekket med vann, og omtrent samme andel av kroppen består av vann. Flytende vann ekstremt viktig for alt liv, og selve livsnerva på jorda. Innenfor de temperaturvariasjonene vi har her, så også vannet det eneste stoffet som kan opptre i alle de såkalte aggregattilstandene, det vil si fast form, is og snø, i flytende form, som vann, og i gassform, som damp. Akkurat dette her kjempeviktig, for det betyr at energien fra sola kan tilføre vannet energi, fordampe det og føre det inn over landområdene. Vannet fra nedbør gir liv og vekst for landplanta og dyr. I tillegg kan vi utnytte solas varmeenergi gjennom at fordampningen har ført vannet opp i høyden og gitt det stillingsenergi. Høye fjell presser skyene oppover, og dampen avkjøles og faller siden ned i form av regn eller snø. På vannets vei tilbake til havet samles det i bekker og elver som kan få svimlende fart og bevegelsesenergi. Norge har absolutt det som skal til for å bli en vannkraftsnasjon. Vi har høye bratte fjell, og vi har stor nedbør. Fra begynnelsen av 1900-tallet fram til i dag er det bygd ca. 800 vannkraftverk rundt omkring i landet. Og dette her, det et av de første store som ble bygd. Tyssedal i Hardanger. Vi har utnyttet energien fra vannet siden vikingtida. Elver kunne benyttes til transport, og ikke minst kunne vannets bevegelsesenergi utføre arbeidsoppgaver langt mer effektivt enn muskelkraft. Tidlig på 1900-tallet så industriherrene at vannkraften også kunne benyttes til å lage elektrisitet. Alt som går rundt kan lage strøm. Og den nye energiutnyttelsen av vannets bevegelsesenergi ga norsk industri en stor fordel. En ting som fint med magasinkraftverk at du til enhver tid vet hvor mye energi du har på lager. Det bare å se hvor mye vann som i dammen. Når vi lager strøm, så tapper vi rett og slett vann ut av demningen. Vannets stillingsenergi går da over til bevegelsesenergi i en turbin, som igjen genererer elektrisk strøm. På noen tider av døgnet så bruker vi mer strøm enn andre. Det kan være for eksempel på morgenkvisten, eller når du kommer hjem fra skole eller jobb. Og da blir det for lite strøm. Så da må vi rett og slett regulere det ved å produsere mer strøm i kraftverket. Dette kan reguleres ved å ta ut mer energi i kraftverket. Man slipper rett og slett mer vann på turbinen. Dette ganske unikt for magasinkraftverk. Andre kraftverk det ikke like lett å regulere produksjonen av strøm i. Det eneste man trenger å bekymre seg for, faktisk at det alltid nok vann i demningen. Vi nødt til å belage oss på at det før eller siden kommer ny nedbør. Måling og beregning av nedbør en viktig oppgave for alle magasinkraftverk. Det område som forsyner et magasinkraftverk med vann kalles et reguleringsområde. Området vi ser her bare en liten del av det nedbørsfeltet som forsyner kraftverket med vann. Hele vinteren måles dybden og vekta på snøen for å vite hvor mye vann man har til våren. Disse dataene samles inn sentralt på Statkrafts analyseavdeling. Sammen med værinformasjon gjør man her beregninger og planlegger produksjonen sånn at det nok vann i magasinene til å sikre elektrisitetsbehovet vårt hele døgnet, året rundt. Bak meg her ser vi hvordan en ordentlig demning kan se ut. Når denne dammen, eller magasinet som det heter, helt fylt med vann, så går vannet helt opp til toppen på demningen. 60 meter over her jeg står. Dette nivået her normalt under vann. Og her borte tunnelen som leder vannet ut av dammen. Jeg befinner meg nå i tunnelen 200 meter under vannmagasinet. Her det jo helt fylt med vann. Vannet strømmer nedover. Og rett her borte så knekker tunnelen 45 grader nedover mot turbinene i kraftverket. Vannet fosser ned i rørene. Den potensielle energien overføres til voldsomme mengder bevegelsesenergi. Vannet presses inn i dyser og får et enormt trykk. Dette vannet driver rundt turbinen, som igjen genererer strøm. Hadde du hatt en hageslange med det samme trykket, ville du kunne sprute 700 meter opp i lufta.
I Norge kommer 99% av elektrisitetsproduksjonen fra vannkraft. I 2008 produserte vannkraftverkene i Norge 140 000 gigawattimer med elektrisk kraft. Men vannkraft mer enn store magasinkraftverk. Rundt omkring i landet så finnes det også mange elvekraftverk, som i prinsippet fungerer likt, men så det også noen forskjeller. For det første så må de jo ha vann i elva for å kunne produsere. Og de kan heller ikke regulere produksjonen på samme måte som de gjør i de store magasinkraftverkene. Det betyr høy produksjon når det mye vann, og lav produksjon om vinteren eller i tørkeperioder. En annen ting kapasiteten. Elva oppover dette småkraftanlegget har bare nok bevegelsesenergi i seg til å drive denne generatoren, som leverer ca. 17-18 gigawattimer i året. Men det jo ikke dårlig det. Altså, når dette anlegget i full drift, så kan det levere nok energi til oppunder 1000 husstander. Det vil si mer enn nok strøm til den lille bygda Røldal på andre siden av vannet her. Selv med noen begrensninger satses det for fullt på elvekraft, både i Norge og Europa. Antallet store fosser som kan bygges ut begrenset. I Norge det meste av kapasiteten for magasinkraftverk allerede tatt i bruk. For elvekraft derimot utbyggingspotensialet stort her til lands. I Europa det mange land med store elver og lite fjell. Her fungerer magasinkraftverk dårlig, men elvekraft derimot midt i blinken. Vannkraft en miljøvennlig måte å lage elektrisitet på. Den fornybar og fører ikke til utslipp av drivhusgassen CO2 eller annen forurensning. Men bygging av kraftverk har også negative sider. Når man skal bygge store vannmagasiner, veier, kraftlinjer og kraftstasjoner, så blir det inngrep i naturen. Partene står ofte steilt mot hverandre. Ikke minst forandres den naturlige vannføringen i elvene, som igjen påvirker dyre- og plantelivet. Derfor så må utbyggerne ta hensyn og har mange krav å oppfylle for å få lov til å bygge. I tusenvis av år har vann vært en fornybar kilde til liv og kraft. Og så lenge sola skinner, vil vannet utrettelig fortsette sitt kretsløp.